det bare en drøm. Det jeg har sagt I alle år at tenk om det kunne falle en stjerne ned fra himmelen som han ikke kunne klare å slippe. For han en villbass, eller har vært en villbass. Også, men at det var en så skjønn person på Vendela, det jo ingen som kunne drømme om en gang. Det over all forventning. Vi blir alle bare kjempeglad og snillere når vi sammen med Vendela. Har du noe spesielt å si om din nye svigerdatter da? Å si om? Din nye svigerdatter? Ja, det jo det jeg sier. At hun jo bare så skjønn at vi blir alle rett og slett snillere av å være sammen med henne. Så koselig. Og det jo en kjent aldersforskjell, men det har du ikke noe imot? Tenker jeg overhovedet ikke på. Absolutt ikke. Og hvis du ser på henne, så kunne hun jo vært 35. Det enig. Og jeg mener, det det slankeste livet jeg har tatt rundt på lenge, når jeg fikk lov å ta rundt henne. Så det tenker jeg overhovedet ikke på.